God morgen, da var det tid for en ny episode, og I dag så tenkte jeg å ta turen inn til Norges største bilmesse, Oslo Motorshow. Så nå venter jeg på Petter og Rani som skal hente meg, så skal vi kjøre inn til Lillestrøm, der hvor Oslo Motorshow Så vi ses. Lukk opp, da! Hæ? Ja, med kjølbag til Petter. Han bestilte det. Hva det, da? Det den beste plassen. Det blir nok bak realmedekken, da. Jeg tror vi må bare litt bakke. Det forsiktig, da! Jeg forsiktig! Jeg forsiktig! Skal du ha opp igjen, Petter? Hvorfor det? Men der fun, den der isvannet med fønn, det ditt eller, Janne? Jeg tok møltås og tok en vann til deg, var jeg snill da? Ja, da det frokost. Nå det inntak av frokost, siden det noen som litt trege om morgenen, så vi må ta frokost på veien. Jeg sikter ikke til meg selv. Så da... Det ikke meg i hvert fall. Skruer vi av, og så spiser vi frokost. Da vi fremme I Lillestrøm, og vi har parkert I et parkeringshus for å slippe all køen. Så vi på vei bort til Oslo Motorshow. Det blir bra. Her skal vi. Så vi måtte komme hjem etterpå, da får lagt seg på sofaen, og få slappe av litt. Ja, yes. Takk. Ja. Hvor vi dere først? Er du fornøyd med det Oslo Motorshow så langt? Ja, det synes det bra ut det. Folk har stått opp morgenen og kommer her for å se på biler, så det kult. Jeg gleder meg til førpremierevisning av episoden til Joakim. Ja, klokka 12 I dag, så kommer episoden den kommer jo på Sumo på tirsdag, og så viser den på Zebra uka etter der. Men vi tenkte det passet bra å ha en liten visning her I dag. Det jo kjempebra. Bilen hans her, og dere her. Bilen her, og jeg tror til og med han her kommer her nå. Er Kåre her? Kåre kommer. Kåre kommer. Ja, ja. Kåre og Storm. Det minikåret. Ja, vi kan glede deg til møtet. Ja, det veldig bra. Det gleder oss. Ja, kos deg. Ja.
Ja, da var jeg heldig å traffe en veldig god venn av meg, Petter Solberg. Ja, veldig hyggelig. Veldig hyggelig. Store spørsmålet, lever GT'en ennå? Ja. Han gjør det? Ja, for fader, den har vært... Jeg så noen filmer gjennom skøpen. Ja, Oliver har kjørt den. Ja. Han har brukt den hardt. Ja, det har jeg jo. Ja, det fungerer bra. Veldig bra. Ja, det bra. Ja. Og nå vi her på Oslo Motorshow, og vi står med bilen her og... Ja. Så det veldig moro å stå og stille deg opp for Luna, sponsor. Mm. Så, og det veldig viktig. Skal du kjøre noe? Vi kjører klokka tre, ja. Og han som kjører på meg I team også, Johan her også. Stemmer. Og han skal også herje litt da. Fotografen min som tar opp noen minner. Ja, det bra. Ja, det imponerende det du gjør med, som vi snakket om med skoleradio, at du har styrt på start og kjøpt noe. Det var jo idioti, alle sa jo nei, men... Jeg smiler seg en dritt, ikke da? Ja, for fader, ikke sant? Vi kan jo ikke noe annet, så det må jo kjøre. Men teammesterskap vi har jo vinn I år, og det liksom det viktigste I år for å rønne liksom Volkswagen videre. Da. Ser ut som du og Johan et godt team, da? Ja, han god sjåfør og intelligent, og... Kjører veldig mye på strategi og følger teamordre, og det viktigste skal du ha I mange ting. Og du? Ja, nei, jeg driver å bygge bil, ja. Ennå? Ja, det må bygge fortere. Hva helvete? Nei, men jeg bare bygger bil. Det ikke så lett å få inn pengene, da. Ja, men faen, man bare stå på som et helvete, da. Han blir det verst. Han blir det, han blir ferdig på vinter. Det var jo stygg krasje du hadde. Hva så du? Ja. Men det samme igjen som gir seg en dritt. Dette vet du fra... Du har jo følt meg I alle år. Har du? Ja, så du må bare pushe på. Du har krasjet en del nå, så du vet hvordan det Ja, vi bygger over natta. Ja, det ikke jeg, vet du. Det viktig å få med seg bra folk og bra kamerater og sånt. Jeg heldig å ha med to stykker som tar seg mye tid fra jobb og stiller opp og... Gi dem pizza og litt øl, det har vi aldri lenge. Ja, men da takker jeg for praten. Veldig hyggelig å se deg igjen. Ta så det går bra. Ja, nå skal jeg treffe Joakim Vågård her, og han skal ha premiere på episoden. Hva skal skje her da? Episode 6. Vi prøver å kalle over Landtransveien, så vi ser om det går. Og se om det går, det går det. Det vet vi ikke, det jo det vi skal se på episoden. Det bedre det. Spent. Det veldig. Det mye folk her. Ja, det bra folk, så det veldig bra. Da ønsker jeg lykke til. Takk skal du ha. Vi tenkte vi skulle ha en liten premiere på episode 6 av Gatebil. Serien som går på TV2 Zebra for tiden. Det en episode som enda ikke vist på TV, og som ikke kommer på TV før om 2 uker. Så her kan dere få en aldri så liten førpremiere og snakke om den før noen andre har sett den. Stjerna I den episoden ingen ringere enn Joakim Vågård. Joakim, den dagen da disse, eller den helgen da disse opptakene ble gjort, det regner jeg med at du husker godt ennå. Det helt klart dagen I mitt liv. Det skjedde så mye den dagen at det går egentlig ikke å fange det på film, men TV2 har gjort en kjempegod innsats med å fange det som faktisk skjedde. Og jeg gleder meg veldig til å vise dette, I tillegg til at jeg forsøker å bli verdens første og eneste å drifte over Atlanterhavsveien, så det også et av tidenes ekstremløp. Så jeg håper at alle dere som her synes at denne episoden og så kul at dere har lyst til å fortsette å se på Gatebil på TV2 Zebra. For hvor flere seere vi får, hvor større sjanse for at vi får fortsette å drive med det vi elsker å gjøre. Så tusen takk for at så mange har kommet, så skal vi kjøre I gang med film. Så serien den går altså på tirsdager, torsdager og søndager. Vi har kommet til episode 4 nå, men alle episodene ligger jo selvfølgelig der på TV2 Sumo, hvor man kan gå inn og se både sesong 1 og det som sendt til nå. Men nå aller først altså, episode 6, som vi kjører I gang nå. Så vi har bare single ting. Etter filmen så det mulighet til å sitte I bilen min, få plakater og sånt nå, så det bare å komme bort, og jeg biter ikke, selv om jeg kanskje ser litt skummel ut. Så tusen takk for at dere har kommet. Da har jeg vært og spist litt mat, og nå skal vi se på litt kjøring. Thank you.
Ja, da vi på vei hjem fra Oslo Motorshow. Så skal vi på fest. Takk for nå, ses vi snart da. Ja. Snart fest. Det blir bra. Er du klar, Irene? Ja, er du? Kommer mange? Kommer en del. Da begynner du å dusje da, og gjøre seg litt fin, få på seg litt sånn god lukt og greier, og så kommer du og henter oss etterpå da, eller? Nei. Da må vi bestille en ny Uber. Ja, ja. Se snart. Ja. Hei. Sånn, da er vi hjemme etter en kul da på Oslo Motorshow. Jeg er ganske sliten. Men nå er det inn å dusje som sagt, og gjøre seg klar til innflytnings-bursdagsfest hos Eriane. Så det kommer til å komme mange bilfolk dit, så det blir utrolig kult. Så da er det bare til å gå inn og ordne seg. Sånn, da har jeg fått slappe av litt, jeg har fått dusje, jeg har fått skifte, satt meg opp penklæde. Og da tenker jeg å avslutte denne episoden. Jeg håper dere har likt hva dere har sett på Oslo Motorshow i dag. Og ikke glem å se på TV2 Zebra klokka 9:30 på tirsdag. For å se neste episode av Gatebil, når du får se hvordan det går når Joachim Vågård skal drifte over Atlanterhavsveien. Utrolig spennende, vi har sett en smakebit i dag. Så da håper jeg alle vil abonnere på kanalen min og like denne filmen. Så tar jeg meg en sur epleshot for å starte denne lørdagskvelden. Viktig å starte med en shot, så da sier jeg over og ut herfra, og god kveld!